video- og Facebook-gruppe. En del av dere vet sikkert godt hvordan det fungerer, men jeg vil likevel si et par ting om det. Dette her vår åpne kursplattform, som dere vet, og totalt så ligger det, ser vi her, totalt så ligger det 44 emner på denne åpne kursportalen. Av disse 44 så er det 26 emner som fulgt med video. Og hvis vi da, og en av de fagene som fulgt med video, det trykker vi her, så får vi en liste over de fagene. Og da ser vi også i høyre kolonne her hvem som går på høst, og hvem som har gått tidligere. Hvis vi nå tar og går på transportøkonomi, så ser den sånn ut. Det vår side. Og på transportøkonomi og alle andre sider så har vi fire knapper i venstre margen. Den første knappen beskrivelse der vi nå. Der det stort sett bare en velkomstvideo. Den neste knappen bare materiell for emnet. Da blir vi kastet over i den i fronterommet vårt, som ligger helt åpent. Og det regner jeg med dere kjenner til. Den der videoknappen, den ser sånn ut. Og her blir alle videoene våre liggende. Også den videoen som vi tar opp nå, men du ser at det tomt nå. Men i fjor så underviste vi også det faget der, altså i 2013. Så hvis vi går hit og velger 2013, da ser vi at her vi inne på 2013, og her har vi alle videoene fra i fjor. De står nummerert, og de står sågar med titel, der det sier noe om innholdet i de videoene. Og dato. Så der kan dere gå inn og se, og Aril kommer til å si til dere at dere skal se de videoene fra i fjor. Og her kan dere bare gå inn og se på dem. Alle sammen. Komplett introduksjon, etterspørselsanalyse, og det flere av dem, for det tydeligvis viktig. Kostnadsanalyse, fri konkurransemodell, velferdsteori og effektivitet, om ulike andre markedsformer, og så videre. Så her den ene godbiten etter den andre. Men det som viktig for dere å huske på, at dere må velge 2013 her nå. For på 2014 så får vi, har vi selvfølgelig mindre da, av helt naturlige årsaker, men her i 2013 har vi en komplett liste. Passe dum hvis jeg ikke rimelig god på det etter 40 år på samme felt. Så dere har fått dere en god lærer, så utnytt det. Så har jeg lyst til å si den siste knappen, det en Facebook-knapp, og når du trykker på den, da kommer vi på vår Facebook-gruppe som ser sånn ut. Da ser vi overskriften, og der kan dere gjerne bli medlem. Bli gjerne medlem i den gruppa der. Og da skal, og det dere gjør da, dere bare går på Facebook som dere regner med dere vet, og så skriver dere bare TRA310 der nå. For det eneste dere trenger å gjøre i søkefeltet å søke på kurskoden der, TRA310, og så joiner dere den om dere har lyst. Sånn. Og så kan jeg edde dere. Det var det poenget jeg skulle komme frem til. Det altså det det jeg skal si helt til slutt, for det et veldig bra poeng. Men før vi gjør det, så vil jeg fullføre det her med Facebook-greia, før jeg går til det siste poenget til Aril. Så la oss se litt på det her med, jeg skal bare legge til der.
Så ska jag gå på en annan Facebookgrupp som vi har för att veta hvordan vi kan bruka det. Ska vi se. För exempel här, det är så enkelt att se kanske då, men min påstående är att mobiltelefonen idag är så god att när du tar ett ark sånn som det här, sånn som detta, lägger det på och tar bilder av det och lägger det på Facebook, så är HD-kameran innebyggd på mobilen dere så god att detta här är väldigt gott att se. Därför så kommer dere, om dere har trøbbel med oppgave eller har dere lyst til å ha en innlevering som dere litt usikker på, som dere vil diskutere med andre medstudenter, så kan dere enten spørre folk i real life da, eller poste det ut på gruppa vår og diskutere det der og få andre studenter sin tilbakemelding på det. Så dere sine studenter internt kan hjelpe hverandre. Så bruk gjerne dette her nå. Det, og bare for 2-3 år siden så var ikke mobilene så gode at dette her gikk, men anno 2014 så er vi der. Bruk gjerne dette. Så har jeg lyst til å si en liten ting til. Når vi trykker da, for eksempel på nytte- og kostnadsanalyse, nå bare slår jeg av lyden her i dag, så kommer vi hit nå, og det her er fra i fjor. Da er det to ting som er viktige. Der er det et lite tannhjul nederst på YouTube, og der må vi velge HD hvis vi skal greie å se dette her. Hvis vi skal greie å se dette her nå på en god måte, så må vi velge HD. Det er det ene. Så, en forelesning på 45 minutter, den kan være litt langtekkelig, selv om det er uansett hvem som foreleser. Derfor så er det et lite triks, og det trikset her er ikke sikkert noe greie å absorbere nå, slik at jeg skal poste det ut på traggruppa i kveld, på hvordan dere kan få det her litt raskere. Så det vi gjør, du bare google YouTube, og så skriver vi HTML5, og da får den første hitten der. Jeg skal sende linken og alt sammen på YouTube, og forklare dere alt sammen på traggruppa senere i kveld. Be om HTML-spilleren. Hvis dere får dere en ekstra plugin, eller hva det heter, på YouTube-spilleren, så ber jeg om der. Og hvis dere nå går tilbake og ser på en av videoene til Aril, sånn, og så skruer jeg bare lyden, og da ser du at nå har jeg fått en ny opsjon her som heter hastighet. Så nå kan jeg se at det er normal hastighet, eller 1.25, eller 1.5, eller dobbelt hastighet. Og da tror jeg det blir litt sånn mye musstemme da. Skal vi se. Men jeg tror nok det at min erfaring er at 1.25 eller 1.5 er det beste. Og så renset mengde, det er det samme som redusert til utslipp ved ulike tiltak. Tenk om jeg hadde vært så mye virkelig. Så er det mer. Summa summarum, det jeg har sagt nå, det legger jeg ut på Tra 300 i kveld. I tillegg til det, så poster jeg ut hvordan du får til den der HTML5-spilleren på YouTube, så dere kan se det her i 1.25 eller 1.5 hastighet. Og legg dere gjerne på Facebook-gruppa, så skal jeg adde dere der nå i kveld. Et spørsmål til opplegget. Noe dere lurer på? Ja. Liker du bare brus eller andre brus best? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg vet ikke hva jeg skal svare på det, men ofte så bruker jeg å kjøpe 50-50 og blande det. Det er diplomatisk svart. Det er diplomatisk svart, ja. Ok, hvis det kommer på spørsmål, bare spør på Facebook-gruppa. Jeg kommer til å svare der, selv om jeg ikke har noe med faglig innhold, så kan jeg svare på YouTube-spørsmål eller Facebook-spørsmål og guide dere til rett sted. Da skal dere ha en pause da, eller skal